Knut Storberget, hva vil du gjøre for å bekjempe de kriminelle bandene? Vi trenger økt politiinnsats, og vi trenger raskere politiinnsats. Og det er derfor vi nå både utdanner flere politifolk enn noen gang, og også har tatt i bruk en hurtig mekanisme i Oslo, som gjør sitt til at folk blir pågrepet, fremstilt for fengsling, straffedømt, og så er det ikke minst viktig at man får til internasjonale avtaler slik at vi får soning i hjemland. Vi har bygd flere plasser, men det som jeg synes Bjørnar Dahl fortjener å få høre mer om i denne debatten, det er jo, hva gjør vi for at de som sitter enten kort eller lenge, her sitter, altså i norske fengsel sitter det 3,500 mennesker, de fleste av dem er unge gutter. De fleste sitter under 60 dager, de får ikke prøveløslatelse over hodet, 60% av dem sliter med betydelige rusproblemer, mange av dem har mistet bolig når de blir løslatt, og ingen nesten har arbeid eller noe å gå til. Det er den store utfordringen vi står overfor i norsk kriminalpolitikk. Klarer vi å snu noen av disse og få disse over på et positivt spor, da vil vi se ytterligere nedgang av kriminaliteten. Hva skal til for at vi kan redusere kriminaliteten og at folk går inn og ut av fengsel? Først og fremst at man får en rask reaksjon. Den virker mye bedre enn den som kommer 2 år etter. Og derfor så er jo vi i Arbeiderpartiet glad for at regjeringen har gjort den jobben med å avvikle soningskøen, bygd mange fengselsplasser og har mulighet for å reagere raskt. Men når folk kommer inn til soning, så må man påvente strengere straff etter den nye straffeloven, men samtidig et bedre tilbud som gjør det mulig at man kan få et sporskift i livet. Derfor så har vi jo bygd utdanningstilbud i alle fengsler, åpner nå 9 rusmestringsenheter, og vi har program for å få bolig og utdanning på plass, slik at risikoen for tilbakefall blir mye mindre enn var tidligere.